Men den er helt I starten, er den høy nok? Det nesten ikke til å tro. For Anne Flugstad og Fred Dalbakk, hun fra Ottestad, han fra Hamar, har spilt sammen I år etter år I ulike sammenhenger og gitt ut plater. Men aldri sammen. Egentlig så driver jeg og lager plater for alle mulige andre, vet du. Og så settes ned og skal gjøre noe selv. Det blir litt sånn skomakerens barn. Men nå skjer det. Even på Ås en ordentlig raring. Han går der alene, og tror du om slikt? Nå får han snart finna ei jinte som andre. Å leve som gifte kristenfolks plikt. Og det du sier? 3. desember slippes albumet Eiler mer enn to. Ei plate med Prøysen tekster og stort sett kjente melodier. Med unntak av 2 nye som Anne har laget. Som bare være litt sånn ekkoaktig. Ja, det skal ikke ligge sånn... Han skal ikke... Skal ikke dominere. Nei, det ikke den som viktig, for det jo da teksten kommer. Det gjelder å file og finpusse detaljene slik at resultatet blir best mulig. For I Prøysenåret det utgitt en haug med plater med Ringsaker-dikterens tekster. Så derfor det lett å bare bli en I mengden I kampen om en plass under juletreet. Jeg tror ikke jeg har tenkt på det. Burde du ikke ha tenkt på det, eller? Jeg vet ikke, jeg har lyst til å spille inn eller sangene som vi gjør, og på den måten vi gjør det på. Det hadde vi lyst til, det var det som var fokuset. Anne og Fred vet at det enkle ofte funker best, så de ville lage en plate med bakkekontakt uten overdådige arrangementer. Kun gitar og sang, på mesterens vis. Det kanskje det som skiller den innspillingen fra mange andre I alle fall. Jeg vet ikke I detalj hvordan andre spilt inn, men plata heter jo Eller mer enn to. Og det jo et tekst fra Flytterdag, den visa som heter Flytterdag, den har vi med. Men Eller mer enn to, det betyr litt hvordan vi jobber I studio. Vi har ikke gjort noen ekstra instrumentpålegg eller noe masse koringer. Altså, det veldig ærlig det vi gjør. Vi spiller og synger samtidig. Og det blir, det blir det. Har dere noen spesielle egenskaper som gjør at dere klær Prøysen og omvendt? Ja, altså kanskje. Det har vi jo ikke. Vi har jo ikke sittet her og diskutert vår egen fortreffelighet. Men altså, Anne veldig flink. Anne veldig flink med hedmarksdialekt. Og klarer å få fram både dialekten selvfølgelig, men også litt dramaturgi. Og Prøysen og gitar, det har liksom alltid, han var jo ofte avbildet med en gitar, selv om han spilte veldig begrenset selv. Så det ting som på en måte hører sammen. Han bleie ved bleie, og nei, det var godt da, og nå vart jeg glad. Even på oss en ordentlig raring. Nå kryr det av unger der. Blir det ikke slutt? Nå får de snart henkje på bygda og skatten. Og de som voksne får komme seg ut. Den yngste går hjemme, og det de mener? De degge omkringen, han får ikke dra. Nei, reisten I går, sitt I gamle alene. Å nei, det var godt da, ja, nå vart jeg glad. Han even på oss en ordentlig raring. Nei, leven, even. Å ja, visst leve han. Vi fikk en på gamle hjem, han som Marte. Og der går han, og vil ikke gjøre det grann. Han nå så skral, men han hangle å leve. Og det du sier, nei, døden I stad. Å nei, det var godt da, så slept om det streve. Han even var flink, han ma, strevsom og bra. Å ja da! Even.